inne på utsiden. Legger litt småpress nå, tre Briskeby-bragden. Galopp for Åtekjærs Lykke. Fortsatt Tomo Yoda, tre Briskeby-bragden som de to første. Notilia i ryggleder, sju Valle Kalane utvendig lenger ut, fire Findalsjur, deretter innvendig nummer seks Atom Vilde. Ut mot oppløpet kommer nummer to Mojoda der fremme. Har en lengdesledelse fortsatt ned til tre Briskeby-bragden. Bakfra forsøker nummer seks Atom Vilde på innerspor på siste indre. Mojoda der fremme har, som det ser ut til, ganske kontroll på dette. Rune Røyrås nummer to. Mojoda vinner foran Eno Tilia.